så... Oi. Hvis du går på engelsk, da er det en master. Det er en masteroppgave, ja. I maritime... Hva er det het for det hun er da? Det er jo sånn, jeg tror ikke noe... Scientific maritime et eller annet, jeg vet hva faen det. Ja, men så bra. Det er jo det hun jobber med nå, da. Han visste meg jo bøkene. Det handler om... Filmer du, eller? Ja, det handler om shipping, og det handler om... båtkoordinering, og det er jo akkurat det hun sitter og gjør nå, ikke sant? Ja. Det er et navn, shipping.